venner er det beste som har skjedd i livet mitt. Venner er det beste som er i livet mitt. Takk. Oi. Hei. Torfinn, har du hørt at skolen skal selges? Ja, veldig mange gruer satser du også. Flottet til den nye, kjempestore skolen. Men gruer du deg til i morgen, eller? Jeg har ikke lov til det i det hele tatt.